Jeg skal bare trene litt. Se nå. Jeg heter Martinus. Jeg heter Markus. Og dette vår historie. Mange synes jo at det er rart at vi har en som er helt lik oss rett ved siden av oss hele tiden. Men for meg og Markus er det helt normalt. Sånn har jeg det alltid vært. Right now we just came back from school. So we're going out on our trampoline and just like trampoline, det heter trampoline faktisk. On our trampoline and just jump. Young guys, you wanna take my crown? Think you wanna do that? No. That's up to some standby and they bring it to it. Okay, soon we will go to that car there. Det beste med å ha en tvillingbror, det er sikkert å at du liksom har en alltid ved siden av det. Jeg vil ikke ha klemme, ok? Nei, nei, ja. Ja, men det er sånn. Gå, gå. Nei, bare ikke sånn. Jeg vet du greier med. Disse her, disse er kjekt å ha. Jeg tror mange synes vi er helt like, men jeg føler ikke at vi er det. Jo, men ikke sitte her. Pappa skal sitte her. Du står at du ringer oss. Nå snakker du med Markus. Og Martinus. Han Markus er jo ganske så mye gladere å prate i intervjuen med. Vi er veldig glad i masse forskjellig musikk, det må vi si. Nei, vi hører noe mest på pop da. Og det går noe i... Vi har jo noen spesielle produsenter som vi er oftest til da. Nei, jeg hører på veldig mange forskjellige artister. Vi har lyst til å ha en sang som er litt sånn som denne sangen. Også litt sånn som denne sangen. Nå er jo det sånn at vi kommer jo ikke ut med albumet det første. Vi kommer jo ut først med en single. Vi må jo si at det kommer til å komme masse forskjellig musikk. De produsentene også, de er jo veldig flinke, det skal de ha. Ja, som regel så synes jo jeg at det er veldig fint at Markus prater, fordi da slipper jeg å bli rettet på. Det albumet kom til å bli dobbelt så bra som de to albumene vi har kommet ut med nå. Det kan jo hende at jeg retter på Martinus, fordi jeg synes for eksempel at han sier noe rart da. Vi kommer ikke til å komme ut med et album som er like bra sånn som Hey Fans spesial, for nå har det vært ute på, VG-lista i snart et år, så det synes jeg er helt utrolig. Så det har gått veldig bra med albumet. Men vi er jo brødre, vi er tvillingbrødre, så det er jo, jeg vil jo nesten si det er normalt. Ja, dere er verdens beste fans, og vi håper vi ser dere snart. Peace out. Da har vi kommet inn på hotellet. Se, pappa har funnet seg godstolen. Så dette er jo hotellet vi har. Her skal pappa ligge. Og, wow, den TV-en her, den var brei. Så den var ikke noe skikkelig stor, men den var brei. Lys. Her har vi lys. De siste årene har vi bodd utrolig mye på hotell.
Som du ser, så kjeder jeg meg. Det var dritkjedelig. Det blir veldig mye venting før konsert og sånt. Og det blir veldig mye bedre hvis vi har et treningsrom, kanskje. Triks og også bare. Jeg kan bli litt koko hvis jeg er på hotellrom veldig lenge. Marit, jeg tror jeg greit nå. Ja, men det var nok. Skal vi gjøre noe, eller? Please, jeg dør snart. Er du lei? Ja. Se, gutta. Blaumas. Det var kult. Jeg skal prøve å putte alt dette sukkerspinnet i munnen på en gang. Ja, 3, 2, 1, nå. Ok? Det var i hvert fall sukker i det, skjønte jeg. Skal du for det? Hei, og velkommen til Markus Martin slåss litt. Ja. Jeg ser bra jeg ikke gjør det. Nå har vi vært så lenge på hotellet at vi gidder ikke sitte i senga og bare være på Mac-en eller dataen. Vi skal trene nå, og det blir skikkelig gøy. Jeg elsker å være trene. Vi prøver jo å finne på ting vi kan gjøre. Men å forlate hotellet, det er ikke alltid så lett. En dag uten trening er en dag uten mening. Den tenker jeg satt, ja. Men Martinus er alltid med fotball på tur. Så alltid når vi har fritid, så er det sånn vi spiller fotball mot hverandre, konkurrerer. Vi kommer jo ofte et par timer før konserten begynner. Og så går vi gjennom det som skal skje med konserten. Så har vi lydprøver. Rett før konserten så skifter vi, og så varmer vi opp. Prille, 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 prille
Huske på er vi skal ikke få overtenning. Det er fort å bli dritivrig, så vi må hele tiden tenke på å holde litt rann igjen. Selvfølgelig, det viktigste at vi skal kose oss og nyte det og ha det helt rått. Men bra! Korte endinger, rett på tonene. Nyt det. Bare å ha konsert. Det er utrolig gøy, men det er også slitsomt. Det å ha konsert er jo nesten som å trene. Vi bruker jo veldig mye energi, og vi pusher oss maks. Selv om vi gir alt på konserter, så har vi jo ikke uendelig energi. Det har vi ikke. Når vi har vært veldig mye ute og reist, så er det, ja, verdens beste følelse er jo å våken opp hjemme da, på Trofors. Når vi er på Trofors, så trenger vi ikke tenke på hvordan vi er. Der kan vi være i bakgrunnen og la Emma ta over. Yeah! Jeg skal feire bursdagen min i dag. Jeg er 7, og så blir jeg 8. Markus, nå går vi ut. Can you whip? Can you dab? Can you pipe it up? Let's dab? Can you hit that? Vi bruker jo veldig mye Musical.ly. Musical.ly er også en veldig fin app der vi kan danse og synge som folk ser det. Og i julen som nettopp var, så nådde vi faktisk 1 million følgere, som er utrolig kult. Hey, you see it? Nå driver vi å spille inn musikkvideoen til Heartbeat, som er veldig gøy. Så nå driver vi å ta masse røyk og sånn.
Er det noen flagg her? Og kameragård, vær så god! Du sier de jobber der, nå skal det liksom regne, så de spruter på vinduet som det er vått og sånt. Det er veldig mye jobbing, veldig mye venting, og da begynner vi å kjede oss, ikke sant? Oi, røyk! Det er så gøy! Ok, folkens, fokus! Vi har 2,5 timer igjen, dere. Ja, vi må bare kjøre nå. Ok? Litt mer røyk! Det er gøy. Og nå ordner hun meg på håret, og det gjør hun i gjennomsnitt en gang hvert halvte minutt. Det er ikke kødd engang. Det å ha noen å dele alle de utrolige kule tingene vi har opplevd sammen, det gjør bare det mye gøyere. Vi er jo Marcus og Martinus, to artister, men vi er også Martinus og Marcus, to brødre. From the country to the city, all that lies between. High up in the mountains, the desert to the sea. Jeg kunne jo ikke tenkt meg å gjøre dette uten Markus. Vi er jo to. Rock'n'roll, fiskeboll, kjøttkaker og fårikål! Det er rart å ha fans, også når de er så opptatt av oss også.